Jeg tror ikke du helt har skjønt hvor jævlig det for meg at du ligger med en på 17 når jeg leter ditt barn. Jeg vet at du gjør det. Kan du ikke bare innrømme meg? Jeg tror ikke du ler når jeg slår deg så hardt i maten at den ungen renner ut av fot. Vi har altså fått et nytt ansikt her i dag. Henrik Sandvik. Jeg synes egentlig du litt sånn hovet deg. Jeg heter Henrik da. For meg så du en Christian med CH. Hvor du igjen? Jeg hos mamma og pappa. Hva gjør det for noe? Vi har spist pappas lammegryte. Ja. Jeg runker litt. Ja, det tror jeg blir vafler. Du skal bli far. Føler du deg klar for en sånn oppgave? Ja. Det funker ikke for meg når du bare går rundt og er helt rar. Nei, jeg er ikke rar! Hvordan er det der på jobben? Det er bra. Jeg vil at det skal være bra, og alt det her skal fungere. Hvordan har du tenkt at det skal fungere da? Det her, og det her, hva med deg der? Det kan ikke være sånn at vi ikke kan snakke sammen. Nå, vi snakker nå. Gjør vi det? Ja, vi gjør det. Gjør vi ikke det?